VP.fo hever vidja fyrsko KT-fyrtøkna London Software i Rumænia, som gjør framkomnar KT-løsner til flere fyrska fyrtøkker. Kom vi av fyr til Bukarest, her gjør Leif Beck av Skala hever fem folk av treatsar i første starve. Til øyelig er ikke folk i Rumænien som hold som her var en universitetsutbygging. Så alt det som arbeider her, det her var en universitetsutbygging i denne for IT, og den er sjål. Så jeg pleier å si at det er den minste utbrunnen personen i firmaen, og da gjør det jeg som bestemmer. Kjemmer kjøtt avvp.fo